Det var Sondre Lerche pluss og And The Faces Down Quartet her i radioresepsjonen. Låta heter Minor Detail, og vi har kommet til på det jeg vil kalle høydepunktet i programmet, nemlig da vi radioresepsjonistene skal rappe litt grann for dere der ute. Mm. Og vi har fått så, jeg tror det rekord i forskjellige temaer. Jeg takker selvfølgelig for alle tekstmeldingene som har kommet inn. Veldig mye bra forslag. Noen litt på siden, men de fleste er veldig bra. Hvem er det som har lyst til å begynne i dag? Jeg kan begynne, jeg. Ja, Bjørte kan begynne. Og du fikk en tekstmelding, Bjørte. Fra en som heter Odin. Jaha. Som ville at jeg skulle rappe om Adolf Hitler. Ja, for du, hvorfor det? Slår det deg at Odin kan være ekstra glad i Adolf Hitler, kanskje? Han har jo et veldig norsk klingende navn. Jeg synes ikke bare fordi man tror litt på norrøne guder, altså er man ikke nynazist. Jeg også trodde en stund på Tor med hammeren og sånn. Ja, jeg trodde ikke, du trodde vel også en stund på Adolf Hitler? En bitteliten sønn. Det var veldig kort. Ja, det var kort. Det var like før jeg konfirmerte meg. Trodde jeg litt på Adolf Hitler, men det ble fort borte. Ja. Jeg har stor tro på Tor Sagen. Ja, hva var det morsomme tekstmeldingen som han som skrev han siste, han som rappet meg, sa han? Ja, hva var det han sa her? Jo, rappet meg, kjører lastebil, tar 87 i benk, liker tykke damer. Stian Bårdsen. Det er alt vi trenger egentlig for en god rap. Ja. Men det ble dessverre ikke deg denne gangen. Nei, men det ble neste gang, Stian. Bjarte, ja. Gjør deg klar. Du skal rappe om Adolf Hitler. Sett i gang biten, Tore. Odin sa at vi skulle rappe som om jeg var Adolf Hitler. Det kan jeg ikke. Come on, my little. Jeg bare tar det som Come on, Bjarte, bitch. Yeah. Woo! Hei, mitt navn er Adolf Hitler, og jeg hater wienersnitzler, for jeg er en bitteliten vegetarianer, og jeg vil drepe alt uten ariske aner. Oi, oi, oi. Og lykkes jeg ikke med min plan, håper jeg de gjør jobben for meg i Ku Klux Klan. Så løper jeg ned i min bunker, og mot veggen jeg mitt hode dunker. Nei, ja, mitt nest, ja. My Hitler bitch, come on. Min eneste trøst om hodet ikke sprekker er Eva, og hun er en dritlekker en. Det er lov. Ja, det er lov i freestyle for å gjøre sånn. Ja, det var veldig bra. Ja, veldig bra, altså. Tusen takk. My little my Adolf bitch. Yeah. Gangsta. Jeg kan godt, nå kan godt ta en tekstmelding her også, og rappe på det tema. Ja, ja. Han heter faktisk Tore. Nei. Han som sendte inn. Det er litt morsomt, for du heter jo også Tore. Stemmer. Kan dere ikke freestyle om løsemidler, holde på å rense bokser med løsemiddel nå, og kunne tenkt meg å høre en rap om et slikt produkt, skriver Tore. Jeg har valgt å rappe litt mer, eller jeg kommer til å velge å rappe litt mer om generelt om løsemidler. Skal vi sette i gang biten? Oh, ja. Yeah. Yo! Yo, kom igjen! Wait, wait. Come on, bitch, come on, bitch. Bitch, bitch, come on, bitch! Thank you, bitch. Løsemidler, løsemidler, det er farlig som få. Hvorfor må man lage kjemikalier som er så rå? Det river i nesa, jeg blir gammel og grå. Det surrer i huet, jeg ser syner nå. Røde, rosa elefanter og nakne gamlinger også. Rus av verste sort anbefales ikke. Mye verre enn å ha en lei hikke. Hjelper ikke å stå på huet og drikke. I'm losing my mind, jeg mister min vett. Det er løsemidler, jeg er jammen ikke fett. Uffa meg, da blir jeg snei og da. Uffa meg, nå blir jeg sliten. Løsemidler er dritt, jævla driten. Bitch. Det er den lengste rappen så langt, tror jeg. Ja, jeg tror også det er den første løsemiddelrappen i historien. Så da kan det kanskje havne i Guinness rekordbok, norsk versjon. Det er jo den første løsemiddelbitchen. Ja, takk for det. Tore? Ja, jeg går da for tema rap om vannpolo og alle homsene som spiller det. Du går for den, ja. Jeg går for den, ja. Ja. Er jeg klar? Kjør igjen, bitch. Ja. Kom igjen! Bro, bitch. Come on, yeah. Gangsta. Yo, yo. Hei, alle homser som spiller vannpolo. Der står dere og koser dere med masse porno. Før dere går ut i vannet og bader og kaster ball. Og har og sprader, står foran speilene og steller neglene. Så dere kan klore hverandre i beinene. Skade hverandre, stakkars homser nå. Nå må de ta det rolig før det blir gule og blå. Ja, disse homsene som spiller vannpolo. Det er et eget folk, ja, de er så rare nå. De poser ut i vannet der. Ja, nå må dere slappe av volohumser. Veldig bra også. Litt... Alt trenger ikke å rime. Nei. Litt sånn kritisk til humser, men det er jo typisk hiphop også. Ja, men det ble liksom bare så naturlig. Ja, det gjorde det. For det virket så veldig aggressivt.
Vi, radioresepsjonen leier seg selvfølgelig ut til såkalt freestyle rap workshops, så bare ta kontakt med oss på 2304-8633 og lei oss som et slags underholdningsinnslag til ditt arrangement. Koster 230 kroner timen. Ja, og vi holder på i hvert fall minst 28 timer, så det blir litt penger av det. The three bitches.